Med aksjesparekonto får du helt nye muligheter for hvordan du sparer i fond. Nå kan du samle fondsparingen din på ett sted, og de fleste tilbydere har en lang liste med fond som du kan velge mellom. Også Skagen utvider tilbudet. I tillegg til våre egne fond, så vil du nå få tilgang til nesten 200 fond fra andre forvaltere. Og vi har tatt en prat med porteføljeforvalter Stein Svalestad for å høre hvorfor Skagen velger å tilby fond fra andre forvaltere. Vi i Skagen ønsker å legge til rette for at kunder kan bruke de mulighetene som eksisterer innenfor en aksjesparekonto, og derigjennom også få muligheten til én rapport, én pålogging og ikke minst én aktør å forholde seg til. Hvordan skal folk klare å velge fond når det er så mange å velge mellom? Det er ingen tvil om at når universet av mulige fond blir større, så blir det ofte vanskeligere å velge. Der ønsker vi å hjelpe kunder gjennom å tilby en tjeneste som markerer de fondene som vi har høyest tro på. Hva ser dere etter når dere velger ut fond? Det vi ser etter er forvaltere som vi vurderer har en høy sannsynlighet for å levere gode avkastningsresultater frem i tid. Da ser vi etter gode, stabile organisasjoner, gode team som jobber bra i lag, hvilke prosesser de har, hvilke investeringsfilosofi de har, hva de tror på, og ikke minst hvordan de bygger portefølje og ser på risiko. I tillegg til dette her, naturlig nok også, hvilken pris de tar for den tjenesten. Hvorfor skal man velge å ha aksjesparekontoen sin hos Skagen? Det som er kommet med i markedet innenfor aksjesparekonto er ganske unikt og veldig, veldig bra tilbud til kunder. Der får en det beste fra to verdener. En får for det første et fullt fondsunivers med mange, mange hundre tilgjengelige fond. Men ikke minst så vil vi peke på de fondene innenfor dette universet som har, etter vår mening, den høyeste sannsynligheten for veldig god avkastning frem i tid. I tillegg til det så vil vi da kunne stille med rådgivere til den enkelte og kunne være den egentlig den eneste som kunder trenger å forholde seg til. Når vil kundene se disse endringene? Nå i april så vil det komme omtrent 200 fond på vår plattform. I neste omgang så vil det komme ytterligere 300, totalt 500 fond. Og blant de så vil da vi markere hvilke vi mener er høyest kvalitet. Så det er bare å glede seg. I begynnelsen vil du få en liste over alle fond i utvalget. Og etter hvert så vil du se en liste over anbefalte håndplukkede fond. Husk også de andre fordelene med aksjesparekonto. Du får utsatt skatt på sparingen din, og i 2018 så kan du flytte aksjefondene dine til aksjesparekonto uten å betale skatt.